noen film her, ja. Ja, det gjør det. Men jeg tenkte jeg skulle da, bare for ordens skyld, vise det lille kameraet. Mandag formiddag. Skjønt, det ikke en vanlig mandag formiddag I dag. Og slett ikke for oss forskningsfolk. Det en mandag som skal gå inn I minnebøkene, fordi vi nå skal avduke en byste av en av byens store, kanskje den største kulturformidleren vi har hatt, kulturformidler og kulturspreder. Porsgrunnsklubben den yngre har som en god vane å gi en gave til byen hver gang vi har et jubileum. Og det ikke vanskelig å finne anledninger til å feire. Jeg vil påstå at vi ekstremt kreative I så henseende. Jeg skal komme tilbake til det om noen minutter når vi forflytter oss indoors I Elvespeilet, hvor det blir en minikonsert og noen taler. Og hvor alle selvfølgelig hjertelig velkommen. I dag det gratis å komme inn, så det bare å trenge på. Nå skulle jeg gitt ordet til kunnskapsminister Torbjørn Røe Isaksen og be ham om å ta det ærefulle oppdraget å avduke bysten. Men dessverre har han takket nei, og det ikke med politikk og statsbudsjett å gjøre. Det har å gjøre med at han I disse dager blir, eller kanskje aldri det blitt, ansvarlig for en ny verdensborger. Hans kone har termin, og han beklaget sterkt at han ikke kan være her I dag, for han som sier han verdsatte Anders meget høyt. Torbjørn Røe Isaksen har aldri stått på scenen sammen med Anders, men det derimot hans stand-in for anledningen, Lena Barth Årstad Olavsen. Vi husker radaparet fra elleville sommerrevyer på Café K, der Lena lykkes å få Anders ut på de virkelige skråbredder, ja, til og med på et skateboard. Jeg har registrert at bildet av bysten lagt ut på Facebook I løpet av helgen, men et bilde kan aldri gi full rettferdighet slik bysten kommer til å stå fram nå. Den kommer til å stå til beundring I mange, mange år framover. En byste som skapt av billedhuggeren Håkon Anton Fagerås fra Bø I Telemark, basert på fotografier av Anders. Lena, som der, jeg ber deg utføre dette høytidelige oppdraget, og du får assistanse av Arild Bakke og Vegard Arnesen Bakke, to av våre operasanger. Kjempefin. Det heldig han, da. Hæ? Snål og fin. Han har fått det karakteristiske smilet, synes jeg. Nå fikk vi en faglig vurdering av Torvilje også. Veldig lik. Strålende. Hjertelig takk, Lena. Lena skal holde sin tale inndørs, så dere får absolutt bare komme inn I Elvespeilet. Sett dere, det noen par reserverte bord helt fremst, men det plass til alle, og kafeterien åpen. Så hjertelig velkommen, Lena, som gudmødre for blomster. Om vi ikke har sjøsatt en skute, så har vi I hvert fall åpenbart en nydelig skulptur av Anders. Ja, veldig. Takk skal du ha. Tusen takk.